Hei, Vivian. Jeg skal vise deg hvordan du kan bruke linjaler og hjelpelinje. Om du bare har Basic Edition, så har du ikke dette her. Du har en grid settings, skal du vel ha likevel. Men du har ikke de her guides, kanskje. Og her nede så ligger det noe som heter ruler. Det er altså en linjal. Klikker man på den, så klikker man bare, det er bare sånn av og på knapp. Kan man få fram linjaler her. Dette finnes da i Designer Edition og Business Edition. Det er altså noen ting man kan kjøpe til om man ikke har dem. Og fra disse her så kan man dra ut hjelpelinjen. Men her først så har du noe som heter Show Grid. Og grid, det er et rutenett som du kan bruke som en hjelp når du skal legge alt på linje. Og legge alt fint i forhold til hverandre og sånt. Så jeg skal ta også dra ut en rute her. Så jeg fyller den med farge, så den synes litt bedre. Tar vi litt sånn her silhuett blå, kanskje. Og den her kan man da bruke for å legge allting sånn fint på linje med hverandre, for eksempel. Sånn. Og da ser du at der ligger de, da kan du få det, og så er det kanskje litt vanskelig å få dem å passe inn og legge seg akkurat rett der de skal. Og da har du noe her som heter Snap to Grid. Når man klikker i den, så får du at den må liksom det blir nesten som en liten magnet. Den suger det liksom på plass på linjene, kan man si. Og så har du da, om du har linjaler, så kan du ta Show Guides og Snap to Guides. Og guides, det er jo det som jeg kalte hjelpelinjer her også. Det man gjør er at man holder ned musknappen her oppe, og så drar man nedover. Skal vi se, Show Guides må jeg gjøre, ellers så kommer jeg ikke til å se det hva jeg ser dem. Men så tar tak der og så drar nedover, så kommer det en linje. Og samme kan du gjøre på den siden. Du bare holder, trykker på linjalen og drar utover, så får du en linje. Nå kan jeg jo legge disse med vilje litt ikke helt på linje her, skal vi se hva som skjer. Da tar jeg først, og så tar jeg også trykker Snap to Guides. Og Snap to Guides, det er jo da at den liksom suges fast i linja her. Den bare kommer i nærheten av den, og så er det sånn at den hopper liksom opp til hopper bort til linja nesten og suger seg fast. Det går nesten ikke å, du får liksom ta i litt for å komme forbi den. Og ser du når jeg da har den i, jeg tar bort den der, krysser bort den Snap to Grid, så ser du at da suges den fast i de blå linjene i stedet for i rutenettet. I stedet for å gå etter ruten i nettet. Men jeg kan til og med ta bort den nettet helt, så blir det enda mer tydelig. Sånn. Så vil man da linjere opp noen ting, så kan man få det perfekt linjert. Man kan dra ut så mange linjer som man behøver. Man kan for eksempel si at Desmin Design får bare være så stor som hit, innen dette feltet her. Sånn. Innen dette feltet skal den være, og så kan man legge ut, altså man kan legge ut hvor mange man vil. Sånn. Da kan man linjere opp alt det jobben gjør. Sånn for eksempel, og så sier jeg at jeg vil ha en tekst som skal ligge under der, og den får være på den avstanden der. Og så skriver jeg en tekst, og så den teksten kan stå, ja, det kan jo bare stå tekst for eksempel, for å gjøre det veldig enkelt. Og det er samme her, den liksom nesten sånn suger seg ned som en magnet
nøyaktig linje her når man drar den nedover. Og så kan man da bestemme at teksten den får være bare så høy som opp dit. Sånn, og så kan du bare ta tak i den her, og så drar du, så ser du akkurat liksom hvor langt du kan dra den for at den skal passe i ruta. Så, der var den ganske grei. Sånn. Sånn. Nå har vi en tekst som passer akkurat, og så kan vi da til og med legge den helt kant i kant her. Og vil man ha flere ruter, så kan man jo legge det her nede selvfølgelig. Da kan den få være litt mindre da, siden... Så kan man legge den mot den kanten for eksempel, der det jo likevel lineert. For den er en litt mindre rute, så har du da innenfor den store rammen her. Og om du da ikke vil se disse linjene mer, om du synes at du skal for eksempel skal skrive dette ut, eller du vil bare ikke se dem, så kan du krysse bort her, show guides, så nå blir det usynlige, og når du krysser igjen, så kommer det frem igjen, og det samme her også, det er bare sånn av og på her også. Og tar du bort snap to guides, ja da låser den ikke fast, da kan du flytte den helt fritt, som du vil passe. Så om du kommer på at du vil flytte den litt lenger bort, så er det bare å flytte den helt fritt. Og så krysser du igjen, så låser den tilbake igjen. Fast igjen. Du kan for eksempel låse den på den siden. Eller, ja, hvordan du vil ha den. Så. Det var en liten introduksjon til hva man kan bruke grid og guides til. Ja, gjør det fint. Ha det bra.